Sjekk regulering av varmekursen. Sjekk at sikringen på, og at kundesentralen får strøm. Så sjekker man søletermometer på utgangen av varmevekseren. Den blir regulert ut fra en kurve, og ved 0 grader skal den leveres rundt 60 grader ut. Sjekk at sirkulasjonspumpe på kundens side av anlegget går rundt og har strøm på seg.